Åse! Åse, vent. Sorry for sist, det med mamma, ok? La meg være. Du, jeg skal finne meg et eget sted, skjønner du? Ok, mamma skal bare, hun må bare finne seg i det. Hun må Slutt! Seg. Det er for sent. Åse, du... Nei, du. Jeg elsker deg. Hører du det? Ikke... Ikke oppsøk meg mer. Ikke tekst, ikke ring. Hva? Jeg vil ikke se deg mer, fatter du da? Er det Per Olav? Har han funnet ut av noen ting? Du må bort fra han, fatter du ikke det? Du vil jo ikke det der. For siste gang, Erik. Nei, du mener ikke det. Du mener ikke det. Det er oss to, sant? Det er oss to. Jeg roper på hjelp.